Ja, men ja, det ble seier mot Midtskildal hjemme. Ja, sånn i en travel tid på slutten av juni nå. Ja. Hvordan føltes det å være oppe deg i kampen i dag? Nei, første kampen er preget av at vi springer mye både hjemover og fremover. Det blir litt sånn kaos. Vi tar på en måte ikke de rette mulighetene, og så klarer vi ikke helt å holde på ballen når vi får ballen. Så springer, da springer vi mye, men så klarer vi å holde mer på ballen i andre gangen, og så maler vi på, og så får vi et mål, og så punkterer vi på slutten. Så ja. Det var bra. Hva synes du om din egen prestasjon i dag, da? Nei, jeg synes jeg jobber bra, vinner duellene på midten, og første målet var jo assist, så da er jeg fornøyd. Det blir det er jo selvfølgelig puss å ikke slippe inn også, vi vinner 3-0. Det lover jo godt foran gjestene av kampen som kommer tett nå. Ja, nei, det er litt som vi snakker om. Hvis vi får en god kamp i dag, så tar vi med oss det inn mot cupkampen, og så må vi vinne den, og da har vi kjørt litt inn mot Avaldsnes neste helg, så det er kjempeviktig. Spesielt at vi ikke slipper inn i dag, det er veldig viktig. Hva tenker du om kampen som kommer på onsdag mot Tromsdalen og cupen? Nei, jeg tror det blir veldig likt egentlig. Vi må være tålmodige. Det kan hende det ikke blir mål før i 80. minutt, liksom. Så, ja. Så jeg tror det blir en kamp som helt inntil døra da. Da ser vi ut til dere, Maria. Ja.